Hjertelig velkommen til en ny video. Altså, hvorfor sier jeg alltid sånn assa, eller å, eller men? Bakgrunnen min! Altså, det her er ikke den nye bakgrunnen, men her kommer jeg til å sitte noen ganger når jeg føler for det. Når det er litt sånn dårlig vær som det er nå. Fordi da, altså jeg har et vindu der som lyser inn, og det ødelegger veldig mye lyset, men we just make it go. Just to... Så jeg kjøpte, til alle som kommer til å spørre hvor jeg kjøpte liksom den der teppet der, jeg kjøpte den på eBay. Jeg linker det under. Hva skal vi gjøre i dag, tror du? I dag så skal vi se på kleine situasjoner på skolen. Skolen har begynt for noen uker siden. Skolen er bra for noen, og ræva for andre, og ja. Jeg går nå andre året mitt på VGS, og altså, disse kleine situasjonene har huntet meg sin første klasse på barneskolen. Det er ikke noe nytt. Så jeg tenkte sånn, jeg snakker om det hele tiden til vennene mine, jeg tenker hele tiden sånn, åh, herregud, det her er så jævlig klein. Og da tenkte jeg, hvorfor ikke lage en video om det? Så jeg skriver inn i min nydelige personnærmenek, nei, det er ikke det, elevkalender som jeg har fått fra skolen. Så her har jeg skrevet opp da. Nei, det sa jeg ikke. Ok. Så vi kan egentlig bare starte med denne videoen. Let's go. Første kleine situasjon. Når du sitter på pulten i fredfull, og så kommer læreren ved siden av deg, eller foran deg, eller bak deg, den siden. Ja. Hjelpe sidemann. Og selvfølgelig skal den læreren bøye seg så langt ned at jeg får rassen i trynet mitt. Det er sånn at jeg kan nesten lukte rumpe. Jeg skal hjelpe deg. Men ja, så blir det jo det svaret der hjemme, så fint. Så bra. Så bra. Altså, jeg skjønner, lærere, at dere må bøye dere fordi vi sitter, men vær snill, ikke stopp rumpa di opp på trynet mitt, eller andre sitt tryner der. Next thing. Skoledoer, dritkleint. For det første, dritkleint på en skoledo når du først skal tisse. Altså, det er helt stille, og det er andre folk der. Du skal tisse. Og ikke bare nok med det, hvis du har glemt å låse døra, eller dørene er litt sånn dårlige da. Og den kleine situasjonen, når du har glemt å låse, og du kommer en person inn mens du sitter på do. Det er også en av grunnene til at jeg ikke gjør nummer to på skolen. Det hadde vært helt forferdelig. Du vet, når du skal høre på musikk, ha med ørepropper, alt er klart, plugger den inn i PC-en. Trodde du? Det er så kleint det. Tror du har satt inn ørepluggene ordentlig inn i PC-en, og så sitter ikke AUX-kabelen ordentlig inn, og så bare spiller musikken høyt i klasserommet, og det er bare sånn... Du sitter der og bare... Jeg bare går. Det er så forferdelig. Og så er det den alle, jeg tror alle kjenner seg igjen i. Nå har jeg sett så mange YouTuber, blogger og alt mulig. Alle snakker om det her, fordi det er så alle opplever det her. Og det er at når læreren spør, hva er svaret? Du rekker ikke opp hånda, du sitter sånn. Eller sånn. Og læreren kommer. Ja, Amalie, kan du svare? Hva er svaret? Og jeg bare... Rakker jeg opp hånda, eller? Ser det her ut som at jeg rekker opp hånda? Det her er jeg rekker opp hånda. Kan du ikke ta 14 av de andre som rekker opp hånda, og ikke meg som ikke kan svare? Please! Ok, alle sammen. Her så har vi en typisk ligning. 2x pluss 4y. Hva blir svaret? Fint, ja. 3 som rekker opp hånda. 5, 5. Amalie! Hva er svaret? Jeg rakker ikke opp hånda. Svaret. Men... Jeg kan ikke svare. Men Amalie, du må følge med i timene mine når jeg underviser deg. Jeg følger med igjen, men jeg kan. Ja. Nånde. En annen veldig klein ting er når læreren prøver å være veldig morsom. Det ender bare med at alle er stille i klasserommet, og vi sitter og kikker på hverandre og bare... Ja, dette var kleint. Dette var veldig kleint. Ok, altså, nå har dere vært så flinke, så jeg tenkte å avslutte med en vits, ok? Hva sa
tomaten til... Nei, vent litt nå. Vent litt. Jeg husker den ikke. Vent litt nå. To tomater gikk over en vei. Og så ble den ene tomaten påkjørt. Jeg hørte den. Hva sa den ene mange tomaten ganger, lærer, til den påkjørte tomaten da? Er det noen som kan svare? Har dere hørt den før, eller? Den er jo så bra. Ketchup! Kom igjen da, ketchup! Så bra. Ja, da... friminutt! Og så har vi det når du prøver å være morsom i timen ved å rekke opp handa og si et eller annet burnete eller roast og prøve å roaste læreren eller et eller annet sånn morsom, og alle i klassen bare kikker på hverandre igjen og bare alt blir stille og bare man hører sånn loser! Det er så kleint! Er det noen som kan svare? Svaret blir 69 69 69! Tipper på at du har gjort det mye, eller? Nei. En annen klein ting som jeg i hvert fall opplevd veldig mange ganger, er å få et hosteanfall i timen. Og når jeg får hosteanfall, så begynner jeg å le i tillegg, fordi jeg greier ikke å stoppe, ikke sant? Og så får jeg kjeft. Det var en gang på barneskolen, jeg fikk surt kjeft, bare fordi jeg fikk hosteanfall og lo samtidig. Og da lærer jeg bare, hoster eller ler du? I hvert fall du kan gå ut av timen. Orker ikke ha deg her. Du, eller ler du nå? Hvis dette her er useriøst, så kan du ta ræva di ut fra mitt klasserom, ok? Eller gå til rektors kontor. Det kan du for så vidt velge. Greit. Greit. En annen ting som jeg synes er dritklein. Jeg hater presentasjoner, med mindre jeg er veldig trygg på både klasse, manus, tema, alt sammen. Da går det veldig fint. Men som regel så er jeg den som venter til slutten med å lage en presentasjon og liksom øve inn. Det kleine er at når du stopper opp midt i en presentasjon, husker ikke hva du skal si, glemmer manus, stammer litt, altså alt det der er sånn her, drep meg, please, drep meg, ok? Ja. Og så er Galdhøpiggen er det største fjellet i Norge. Og fjellet er 2 ja, det er altså veldig høyt, og ja, det er et av de største fjellene i Norge, og det er det var det. Ferdig. Ja. Når, altså det her er mer til de som tar buss da. Jeg tok buss på ungdomsskolen, men det var ikke sånn kjempemasse. Det å ta buss, og du ikke rekker den, og det ender med at du må løpe til bussen og se kjempeteit ut ved å bare løpe til bussen, men bussen stopper ikke. Og det er bare enda mer klein. Og da har du løpt, og alle har stirret på deg, og bussen bare kjørte, og du må tusle forsiktig med hodet i bakken, og alle ser på deg og tenker, fy søren, hun der er et taper. Så det her var egentlig alle mine kleine ting. Jeg håper at dere likte videoen. Jeg prøvde å få det her litt mer morsomt ved å vise litt og sånn her. Som alltid, hvis du likte videoen, gjerne gi en tumse. Så tusen hjertelig takk for at du så på videoen, og gjerne fortell meg hva dere synes om bakgrunnen. Hvertfall om dere vil ha flere videoer med denne bakgrunnen. Om den var forstyrrende, om den var pen, om den var cozy, om den var kul. Så jeg bare, da er jo jeg bare en jævla skit som bare sitter her og tror jeg skojer. Altså, ja. Hejdå! Here's a party.